En gjennomgående tilbakemelding i alle tre bransjer at ombudshverdagen har bidratt til å utfordre tillitsvalgtsrollen. De fleste framholder at de kun i begrenset grad blir inkludert i ombudsprosessen, men det var heller ikke alle som hadde et ønske om å bli mer inkludert heller. Tillitsvalgte i renhold de sliter med at det er en bransje med lav organisasjonsgrad. Det er vanskelig å få taket på de store utfordringene i bransjen, siden de her utfordringene nettopp å finne blant de mindre organiserte delene. Lave oppstartskostnader og sterkt prispress gjør at det finnes en rekke useriøse aktører i markedet, og ledere med liten samarbeidsvilje og med få organiserte ansatte i ryggen gjør det vanskelig for tillitsvalgte å stille krav og ha oversikt over vilkårene til de ansatte. Tillitsvalgte i vaktbransjen viser til at anbud fører til økt bruk av deltid. Det gjør at mange arbeidstakere ønsker å ta ekstra vakter for å jobbe seg inn i perioder. Og ofte så innebærer sånne ønsker overtramp på arbeidsmiljølovens arbeidstidsbestemmelser. Tillitsvalgte befinner seg derfor i en situasjon der både ansatte og arbeidsgiver ønsker å bruke overtid utover det som er innenfor lovens ramme. Og tillitsvalgte blir da den store stygge ulven da han eller hun alene må stoppe en sånn praksis og sette arbeidsmiljøloven høyere enn de ansattes ønske. Å stå alene på sånne barrikader oppleves av mange som krevende, og flere påpeker behovet for at et sånt ansvar for håndheving av arbeidstakerrettigheter i større grad blir delt med en tredjepart. I anlegg så blir de tillitsvalgte involvert i anbudsprosessen i forbindelse med bruk av underleverandører i deler av oppdraget. Måten man da blir inkludert på er gjennom et ultimatum. Aksepter at vi setter ut deler av oppdraget, eller så vinner ikke vi det, og da mister dere alle jobben. Dette opplever som krevende, fordi at uansett hvordan man stiller seg til et sånt ultimatum, så vil man kunne bidra til økt jobbusikkerhet for de man er meint å representere. En annen utfordring for de tillitsvalgte kommer når man har akseptert bortsetting og befinner seg ute på anleggene med en sammensatt arbeidslag, der noen er ansatt hos hovedentreprenør, noen er ansatt hos underleverandører, og andre igjen kommer fra bemanningsselskaper. Og på tross av at det er et utbredt kjennskap i bransjen til at det er nedover i kontraktskjedene man finner de største problemene, så mangler det rutiner for å følge opp. Tillitsvalgte fungerer ofte i praksis som eneste kontrollinstans for disse arbeidstakernes lønns- og arbeidsvilkår. Ikke bare dette er et vanskelig oppgave, det lønnspress ikke er enkelt å identifisere, men samtidig så er det sånn at flere tillitsvalgte sier at i de tilfellene de faktisk avdekker brudd på arbeidstakerrettigheter, så mangler de et system for å ta det her videre, og man opplever at man ikke blir tatt på alvor før det er for sent, og oppdraget er avsluttet, og man må begynne helt på nytt igjen. Et viktig formål med å sette en tjeneste eller et oppdrag ut på et anbud er å redusere kostnadene. Det er selvfølgelig nødvendigvis ikke det eneste motivet, men det ligger jo i anbudets natur at pris vil være en viktig variabel. I alle tre bransjene de kjennetegner ved relativt hard priskonkurranse, og i praksis er pris det eneste tildelingskriteriet. I de anskaffelsene som vi har tatt for oss i denne rapporten, så ser ikke ut lønnsdumping til å være et veldig utbredt problem. Og de som har lest rapporten med forventning om å få dokumentert enkeltvise skrekkhistorier, har derfor trolig blitt skuffet. Vår undersøkelse har ikke avdekket brudd på arbeidstakerrettigheter som kan betegnes som grove, sammenlignet med de som typisk får store medieoppslag. Dette har jo dels sammenheng med at vi har studert offentlige virksomheter som vi har valgt å betegne som mønstercase, ved at vi har med å gjøre kunder som stiller krav til lønns- og arbeidsvilkår, følger opp og kontrollerer at sånne krav følges i praksis. Det som vi synes er interessant er at vi likevel finner utfordringer og kritikkverdige lønns- og arbeidsvilkår i sånne mønstercase. I kommunen der vi så på renhold, så fant vi eksempler på manglende overtidsbetaling, manglende betaling mellom oppdrag, jobber timer det ikke ble lønnet for, manglende utbetaling av sykepenger. Og på flyplassen vi så på, vakt, så resulterte anbudet i forverre arbeidstidsordning og økt deltidsandel. Noe som er neppe kjærkomne bidrag i en bransje som allerede sliter med høy turnover.
I regionen vi så på anlegg ble det beskrevet en situasjon der tøffere anbudskonkurranser medfører økt bruk av innleie av utenlandsk arbeidskraft til langt dårligere vilkår enn det norske faste ansatte har. Det er jo i prinsippet uproblematisk å bruke utenlandsk arbeidskraft, men dersom disse arbeidstakerne lønnes langt dårligere enn norske, kan det være med på å undergrave vanlige standarder i norsk arbeidsliv. Gjennom forskrift for lønns- og arbeidsvilkår så har offentlig sektor kommet et godt stykke på vei i arbeidet med å hindre negative effekter anbud har på arbeidstakerrettigheter. Det våre funn demonstrerer, det er at det gjenstår fortsatt en del når det gjelder å styrke kontrollen med at de kravene som stilles faktisk følges i praksis. Og det er da behov for en tydeliggjøring av hvem og hvordan man skal kontrollere at krav til lønns- og arbeidsvilkår etterfølges. Takk for oppmerksomheten.